Söt saker. God dag, barnet mitt. Og hva heter du da? Søtsaker. Ja, du mener du vil ha søtsaker. Søtsaker? Så takk, fingeren av fatet. Nei, sa jeg! Ingen skittne barnefinger på mine søtsaker, takk. Fint vær. Ja, ikke sant? Det er alltid fint vær. Her er lykkelig å gå til. Det skjer jo ikke stort, men... Søtsaker. Ja, ja. Det skjer noe ganske mye. Jeg for eksempel sparket bort i grill i sted. Slo lilletåen. Kutt ut den der grillinga! Jævla kjøttdrepere! Nå tenker på det. Hallo, baby. Ja. Hva faen, snuten kommer? Klokka er 10:24. 17. Hei, Tormod. I dag skal dere få møte Tormod. En ung mann som bor hos bestemoren sin. Jeg har jo okkupert rommet da, bestemor. Ja, ja. Av og til er Tormod litt rampete. Men han mener ikke noe vondt med det. Og det går bra til slutt. I dag skal Tormod i butikken og handle for bestemor. Se her, vennen din. Det er jo punk. Du kan ikke ut og handle da, vel, bestemor? Jo da, det kan du. Du får bare demonstrere litt på veien, sånn som du pleier. Gjør noe. Mas, mas, mas over hele linja. Det er siste gang, ellers må jeg finne et annet sted å okkupere. Bestemor. Kan jeg få kjøpe en båltissa? Jo, gjør det du, venn min. Kult, ja. Ha det. Altså mordet på kioskdamen i Lykkeliga gata en høyeste prioritet? Ja? Nei, morgen. Jeg skulle til Elma Sigurdsson, jeg. Hvor kommer du fra da? Jeg kommer rett fra politihøyskolen. Åh, politiskolen. Hva heter du for noe? Det er Hansen. Hansen? Heter du Hansen? Hvor stor er du i dag, Hansen? Hva? Altså, si hvor stor du er. Og se hvor stor du er i dag, da! Og se hvor stor du er i dag! Så stor er han! Ok, vi har altså et mord. Ja, vi har altså Lykkeliga gata, et åsted og en morder. Og morderen har da sirkulert rundt i området i over lang tid. Og her nede i svingen så har vi... En munn. Ører, kanskje. To fugler, ja. Men Sigurdsson, hva har egentlig dette med mord å gjøre? Har vi en spørreper her i dag? Se her. Her er en liten boks, og den er... Lydtett. Og inni boksen her, så sitter... Hansen! Ja, og mens Hansen sitter her inne i den lydtette boksen sin og undrer, så leter vi andre altså etter en mann
noen fugler og kanskje en liten blomst. Ok, sett i gang. Da tar jeg og sjekker det der med fuglene. Ja, jeg sjekker ut blomsten. Det er noe mystisk med det fjeset jeg sjekker av Kim. Du, fikk brev fra broren min i dag. Skulle ikke han flytte til Trondheim da? Jo. Men altså, du kan ikke bare flytte til Trondheim, vet du. Man må gå på sånn kurs først. Hva? Ja. Jeg får høre da. Kjære Gorm, nå har jeg endelig kommet frem til Trondheim. Den første uken her i Trønderbataljonen har vært tøff. Det hele startet første dag da vi ble introdusert for sersjant Wiseth. Men jeg er fer. Og jeg gjør ikke forskjell på Oslo folk, kringfolk og pakkisa. Her er jeg like verdiløse. Du, hvor kommer du ifra? Oslo. Det er bare to ting som kommer fra Oslo. Det er VIF-patrioter og rumpisa. Og du sier ikke akkurat ut nå VIF-patriot, gjør du det? Så du finner meg komisk, du? Du er kanskje som bitte liten stand-up-komiker, du? Jeg advarer deg. Hvis du så mye som prøver deg på en urban humor i min leir, så skal jeg bedre ta deg svinhardt der solen aldri slipper deg. Er det forstått? Ja. Er det forstått det dårlig, ja? Ja! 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 Nå skal dere få utlevert trønderuniformen, og den består av sorte mokasiner med dusker, hvite tennissokker med sorte grønne striper, slitt dongeri med høyvannslegg, vinrød skjorte, og sist men ikke minst kronen på verket er en sort skinnvest med bernesflekker her og her. Du, pronto. Neste. Guttene ifra dere her! Guttene ifra DDE! Hadsa med han kan det pe! Hadsa med han kan det pe! Tore Strømøy bor på gård! Tore Strømøy bor på gård! Kose seg med trøndefår! Kose seg med trøndefår! Hei-å, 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 hei-å! Livet i trøndeleiren er tøft, men sersjant Wiseth sier at det verste fremdeles ligger foran oss. Skrive mer senere. Din bror, Tim. Ja. Og på kjøkkenet der vokser man med oppgavene. Da sier vi takk for i dag fra det lille kjøkken, og husk, smått er godt. Her kommer Werner meg! Hallo. Nå går det for seg i gata. Mord og greier. Men ingen grunn til å sitte alene og deppe, Daffa. Werner skal muntre opp. Kjøp meg hund i går, du. Gjett hvordan hund jeg kjøpte. Nei, vil ikke. Ikke direkte kjapp du, vet du, Daffa. Narkohund, ikke sant? Blir du med på seiltur, eller? Ja. Tar du med seil, da, så tar jeg med rem. Jeg er småre og bagjegs. Men du, vet hva jeg spiste i går, da? Det lukta jo ingenting. Spiste ingenting? Werner ringler humor meg! Snuten kommer! Hei, Simon. Ta sammen, gutta. Jeg skal gå en appell.
Ja, bare si det at ja, vi har en god del til felles da, kids. Dere er gjærein, og jeg er gjærein, liksom inni meg med snuten og sånne greier. Ja, jeg vet at dere har hørt en god del dritt om oss punkere og sånn. Ja, nå vil jeg bare si det, ass. Hørte en god del dritt om dere, ass. Kom da, kids! Pelle snutebil, der. Se der, ja, det er snuten, ikke sant? Så er det her, den kongen av oss punkere, ikke sant? Og så er vi ute og går søndagstur og bare har det fett og sånn, ikke sant? Og så kommer den, ikke sant? Og da er det bare... Nei! Snuten kommer! Vi beiner av! Men da... Det er min bil. Hei! Sett tilbake den bilen, da! Det var jeg som hadde den bilen, ikke sant? Og så tror du det skal gå hvis alle skal bestemme i sandkassa, he? Det er anarki, det! Er det det vi vil ha? Ja, ja, det er kanskje det vi vil ha, men ikke nå, ikke sant? Ok, da skal alle bestemme, da. Er du tøff i trynet nå, eller? Men Tormod, da. Hva er det du driver med? Nå har Tormod rotet det til igjen. Tormod! Ja, det var han som begynte, da. Satt jo bare og demonstrerte det, ikke sant? Og så kom han der grønne jakka og øde alt, ikke sant? Ja, men Tormod, de er jo bare barn. Det er jo mye mindre enn deg. Ja, jeg vet jo det, ja. Kom nå heller og bli med hjem. Så lager vi litt vafler, og så blir vi akkurat ferdig til Hotel Cæsar begynner. Hotel Cæsar? Det er kult, bestemor. Ok, puddinger. Jeg ser dere en eneste gang til, så mokker jeg dere rett ned, ass. Sossetryner. Fint stykke arbeid, Pettersen. Smør. Sigurdsson, morderen har tatt med seg nesten alt slikkeri, men han har latt alle pengene være igjen. Se her. Nei, Sigurdsson, jeg vet ikke om det er så lurt. Tenk om det er morderen som har... Tenk om det er morderen som... Ja, kanskje morderen har lagt bokstav og kjekkskode. Må vi løse kode da. Løse O, kanskje kjekkskode. Å, morderen jobber i kjekks. Å, sko. Shit. Jon Skolmen? Ja, men du mener jo ikke at det er... Å, herregud. Kall inn Jon Skolmen. Hansen til sentralen. Ja, vi har vist en mistenkt her. Jeg har blitt bedt om å kalle inn Jon Skolmen. Han Jon Skolmen? Ja, han Jon Skolmen, ja. Nei, livet i Lykkelig av gatan er så visst ikke bare idyll. Av og til kan det være lurt å stanse opp og tenke litt på dem som faller utenfor. Ta bare en titt på kveldens dokumentarfilm. Det er klart det var et sjokk. Jeg mener, de fleste forventer jo å få en gutt eller en pike. Men vi fikk altså en... Ja, vi fikk en klovn. Vi skjønte jo ikke hvorfor det skulle skje akkurat oss. Så Heidi er jo ikke spesielt morsomme. Selv så var jeg med på russrevyen, men... Det var en forferdelig fødsel også. Jeg mener, allerede da så hadde han jo en... 38-40 sko. Når vi prøvde å gi han melk, så kom det jo ut igjen. Gjennom ørene. Gjennom ørene, sånn. Nei, det har vært slitsomt. Husker du hvordan han holdt på? Nei, men Sano, du skal bøye deg ned og plukke opp hatten. Du skal ikke sparke den fremover. Du skal bøye deg ned og plukke den opp. Ha, ha, ha. Veldig morsom. Ta den du har. Da bøy deg ned og plukk opp den hatten.
Nei, jeg vil ikke lukte på blomsten din. Jeg vet det kommer vann ut av han. Det var jo en tøff barndom. Men vi trøstet oss jo med at han snart ville bli klassens klovn. Skal dere høre til, eller? Ja! Ja, det var nordmann, svensken og amerikaneren da, som var på et... Jo, men han hadde en helt vanlig pubertet. Han spilte høy musikk og låste seg inn på rommet sitt og... og leste sånne blader da. Sånn som du vet. Men han kom seg relativt fint gjennom ungdomstiden. Ja, ja, ja. Han prøvde seg på mange forskjellige yrker. Med mer eller mindre hell. Ja, god dag. Jeg kommer fra politiet. Jeg er redd jeg har triste nyheter. Det gjelder deres mann. Og da setter vi over til den siste utviklingen i krisen på Balkan. Men... Nå har jo Menzano funnet seg et yrke som passer for ham. Et yrke der han virkelig blir tatt på alvor. Takk, takk, greit. Ok, vi må ta denne scenen en gang til. Og Carl, nå må du være mye sintere. Ta i skikkelig. Ta hopp opp og ned. Hopp opp og ned. Ok, greit. Vær så god. Vi får ta fart i master. Mas, mas, mas. Yes! Der har vi den. Ok, da kan alle ta lunsj. Så går jeg og skriver noen nye episoder lenge. Jeg blir så dapp av sånne programmer. Nei, slapp av, Daffa. Du trenger ikke å deppe over verdensproblemer når du har vern inne i huset med. Hvis du tar en fiskebit og koker den i amfetamin, hva har du da? Nei, jeg vet ikke. Steinbit, ikke sant? Werner is the funniest nab in the west. Du digger meg, det? Og en ikke-navngitt TV-kjendis er nå innkalt til avhør. Vi går videre til avhør. Skulle ikke vært nødvendig med sånn politi og militær og sånn, vet du. Alle skulle bare vært venner, sånn som her i Lykkelige gata. Og hvis man absolutt skulle krige, så kunne man for eksempel hatt putekriger. Ja. Tenk hvis NATO hadde gått til putekrig mot serberne. Ja, men de måtte ikke bruke sånne tjukke, tunge puter. Nei, bare sånne lette sofa-puter. Ja. Unnskyld. Jeg skulle til en lege som har et kontor rundt her et eller annet sted. Åh, Dr. Jones. Det er rett nede i gaten her. I toeren. Fin fyr. Ja, ikke sant? Men hør på meg da. Det er sant. Altså, nesten hver gang jeg kommer inn i et rom, så begynner folk å synge. Det er som å være fanget i et musical-helvete. Jaha. Kan du gi meg et eksempel på hvordan disse... plagene utarte seg. Ja. Forrige uke, for eksempel, skulle jeg bare en tur i banken. Vær så god. Jeg skulle gjerne hatt ut noen kontanter. Hvor mye skal du ha, da? 1100. Ok, alle holder seg helt i ro. Dette er et ran. Penger på disken! Hei, hold deg unna alarmknappen! Hva faen er det du driver med? Vi får meg en vanlig bankfunksjonær. Vi får meg, jeg er jo helt ordinær. Jeg har bil, en kvit baleno. Og jeg har hund, men jeg har en.
I morgen så skal vi lære oss å sette sammen den trøndes viktigste våpen, nemlig HB-trenn. Videre så skal vi fortsette treningen på presisjonsrunk. Og til slutt så skal vi lære oss hvordan vi skal klare å lure småripsene inn i baksetet på en Opel Manta. Tre av! Den natta sov jeg dårlig. Ville jeg greie det? Kunne jeg virkelig bli en ekte trønder? Første dagen hadde vært hard, men jeg var ikke i tvil om at jeg hadde valgt riktig. Skriv mer senere. Din bror, Tim. Du driver med. Jeg kom jo nesten ikke om. Du er alt for høy. Jaså du, Jon. Good guy, Skålmenn. Hva er det som foregår her, da? Jeg har jo ikke drept noen, jeg! Hold kjeft! Her er det vi som stiller spørsmålene. Jeg aner ikke hva dere snakker om engang. Hva er det for slags forhør dette her, da? Du er ikke noe morsom. Hva? Den der selskapsreisen. Utrolig dårlig film. Ja, men... Og den der sketsjen med alle de telefonene som ringer samtidig. Hva er det med dette her å gjøre? Ikke morsom den heller. Hva er det du snakker om? Hva har dette med mord å gjøre da? Ikke prøv å vri deg unna, Skålmenn. Jeg vet hva slags type du er. Du er ond. Jeg liker sånn varm og lun humor, jeg. Mandagsklubben og åpen post og... Benihil! Hvorfor kan ikke du være litt sånn Benihil-aktig da? Litt sånn... Sånn? Ja. Ok, du kan gå. Du er utenfor mistanke. Fin fyr. Ja, ikke sant? Du, jeg hørte en dame i kiosken er død. Hå? Var det noe alvorlig? Nei, sikkert bare hypokonder. Men hva er egentlig en hypokonder? Altså, en hypokonder det er en som tror han er syk. Men ikke hypokonderi en slags sykdom? Jo. Så da vil jo de som tror de er syk faktisk være syke. Ja, og da er de jo friske. Det er verden som er syk. Ja, ikke sant? Sender du ketchupen? Jep. Så det var ikke Skålmen, altså? Altså, det var ikke Skålmen, altså! Selvfølgelig var det ikke Skålmen, var det en dust. Alma, du må komme. Det har skjedd et nytt mord. Yes! Endelig begynner å skje noe her, Hansen. Kom her. Vet du hva?